Men med tanke på at hun hadde totalt feil fokus, så sliter denne jenta her dessverre med disse problemene enda. Og det er noe som er så ufattelig alvorlig, og det er så utrolig svik fra helsetjenesten i Norge at jeg blir helt matt. Beklager for at det ser ut som this right here, men that's life. Noen ganger ser man ut som et rumpehull, mens andre ganger ser man ut som et polert rumpehull. Og i dag så ser jeg ut som et upolert rumpehull, og det er helt greit. Det er på tide med en løvetannbarna nummer 6, og jeg har gledet meg og jeg har gruet meg til å gjøre denne videoen. Og jeg setter veldig stor pris på til dere som maser om den serien her. Det betyr veldig mye for meg at dere viser engasjement, så thank you. Som vanlig så kommer jeg til å skrive trigger warning øverst i hjørnet, og det kommer også til å stå et tall der hvor du kan hoppe til for å komme til neste historie hvis jeg kommer til å snakke om et tema som trigger deg. Første historie handler om en jente på 23 år. Hei, jeg er en jente på 23 år som synes alt du gjør for psykisk helse er fantastisk, og tenkte derfor jeg skulle bidra litt, da jeg dessverre er blant de som ikke har hatt en så enkel oppvekst. Jeg vil starte med å si at jeg får hjelp, og at det tok meg lang tid for å skjønne at den oppveksten jeg hadde var langt ifra normalen, og mer enn bare litt utfordrende. Jeg vet ikke hvor lang historie du vil ha, og jeg kunne i teorien skrevet ut livshistorien min her, men det står vi over. I korte trekk har det foregått slik. Da jeg skulle komme til verden kjørte mamma til sykehuset selv fordi pappa var på jobb i en annen by. Et år eller noe etterpå går alt til helvete. Mamma mister jobben, pappa flytter ifra mamma, mamma blir alkoholiker, og jeg må flytte til pappa. De neste 10 årene er jeg hos moren min cirka hver andre helg, og alle ferier. Hun er fremdeles alkoholiker, så hvilket geni som tenkte at det var en god idé, fortjener egentlig en klaps i bakhodet. Men jeg har mange gode minner fra å være sammen med mammaen min. Det var med henne jeg hadde det gøy og fant på ting. Hos pappa bodde jeg, gikk på skole, hadde en helt tafatt stemor, fordi det gikk jo alltid bra med henne de gangene hun fikk en skade eller noe. Så, jeg var 11 år, planla begravelse, og visste ikke hva mammaen min hadde dødd av. Så gikk livet videre, som om dette liksom var det mest normale i hele verden. Så jeg har oppvokst stort sett bare med faren min. Han er en sønn etter krigen, og er etter min oppfattelse derfor helt følelsesmessig distansert og ute av stand til å snakke, håndtere, oppleve ETC følelser. Jeg har altså vokst opp så å si helt emosjonell neglektet. Ikke hjalp det at faren min også er alkoholgloman, som jeg sikkert heller ikke burde levd hos, men han hadde jo fast jobb og relativt stabilt liv, utenom å være helt tafatt da. Pappa har aldri vært med på fotballtrening, korpskurs, seilkamp eller noen ting, med mindre han måtte kjøre eller skaffe mat, fordi sånn var det organisert. Fullstendig fraværende i mitt liv, selv om vi bodde under samme tak. Som du nå sikkert har skjønt, har jeg ikke et særlig godt forhold til faren min, og det kan kalles et forhold i det hele tatt. På ungdomsskolen begynte emosjonell neglekt, tafatthet og generelt lite tilstedeværelse å ta tak, og jeg var sikkert skikkelig deprimert, men i hvert fall suicidal, testet litt selvskading. Jeg er sikker på at hele skolen og sikkert hele byen fikk med seg at jeg hadde et fullstendig sammenbrudd, men ingen verdens ting skjedde. Ingen snakket med meg. Faren min, skolen, ingenting. Eller det kan for all del være at noen snakket med noen, men det ble aldri gjort noen tiltak for min destruerende mentale helse. Så på videregående begynte jeg å få problemer med panikk og angstanfall. Jeg er ikke helt stødig på forskjellen her, og vet vel egentlig ikke hva det var heller. Panikkanfall er en følelse av at du må vekk fra et sted, ellers så besvimer du, og at du er redd for å få et panikkanfall. Angstanfall kan komme i mange forskjellige typer grader. Noen har et angstanfall hvor de sitter helt rolig, det ser ut som at de er til stede, men de er ikke til stede, fordi det er veldig mye kaos i hodet. Et angstanfall er også et panikkanfall, så panikkanfall er et angstanfall da, så det er det samme på en måte. Jeg fikk snakket med verdens beste helsesøster, som fikk frem at dette sannsynligvis var et utfall av ikke-prosesserte problemer, og at jeg burde snakket med faren min eller bare skrive et brev, som det ble til. Så jeg skrev et brev av den samtale som kan sammenlignes med et bankmøte, hvor jeg i en alder av 16-17 år lærte at moren min var alkoholiker, og at hvis ikke jeg tok deg til meg, så hadde ingen gjort det. Jævlig bra jobba, pappa. Beklager at du valgte å få barn. Au. Akkurat den setningen der tror jeg er grobunn for mye av irritasjonen jeg har mot faren min. For med han har jeg en lunte på ca. 5 mm, mens jeg med andre har en strikk som kan tøyes sikkert til månen. Så møtte jeg en fyr på Tinder som jeg forelsket meg i på et så lavt grunnlag at han var glad i meg. Det sa jeg til han, nesten sjokkert. Du er glad i meg?
Jente, 17-18 år, som aldri opplevde at noen uttrykker at jeg glad i henne. Tragisk. I hvert fall levde jeg et liv hvor jeg ikke trengte å tenke på faren min. Hvor jeg hadde noen som var glad i meg, og jeg tok på meg et 100% selvstendig liv. Deilig. De siste 4 årene har jeg studert både det ene og det andre, og først nå fått fingrene ut av ræva og reist til psykolog. Jeg hadde første time forrige uke, og det var den beste opplevelsen i mitt liv. Jeg følte meg 40 kilo lettere. Jeg i dag egentlig en voksen jente som må ta vare på seg selv og stå på egne bein som alle andre, fordi jeg jo voksen. Men jeg har vel aldri gjort noe annet enn å føle meg egentlig fortsatt som et barn som trenger bekreftelse på alt hun gjør. Og det å være sin egen psykolog når du prøver å forstå alle de overveldende følelsene du kjenner, det fungerer ikke. Jeg er evig redd for å gjøre feil, skuffe noen, ikke få til noe, og jeg har så høye forventninger til meg selv at jeg blir skuffet når jeg ikke får til ting jeg ikke har lært. Likevel greier jeg ikke prestere som jeg vil når jeg egentlig kan. For å lese meg mentalt ustabil er ikke verdt det for meg. Jeg prøver så godt jeg kan å ta sunne valg for meg selv. Men det er ikke så lett når ingen noen gang har vist deg hvordan det skal gjøres. Mine dårlige depressive perioder har blitt hyppere og mer dendrerende, og det er derfor jeg har begynt å gå til psykolog. Jeg skulle ønske jeg hadde gjort det litt tidligere, for det passer så innmari dårlig at jeg sliter mest nå. Men det hadde det vel uansett. Hvis det er noe jeg vil få ut gjennom den historien her, så er det ikke at alle er egnet til å bli foreldre, og det er aldri din feil som barn at du har det vanskelig. Jeg skulle ønske i dag at vi i Norge involverte oss mer i andre familier, og ikke var så redde for å si fra, i fare for å ødelegge en hel familie. For faktum kan være at å unngå det, kan ødelegge et helt barns liv i voksenlivet. Og så må andre som har det vanskelig, ikke legge lokk på egne problemer, selv om det finnes folk der ute som har det verre enn deg, så er dine problemer veldig reelle, og fortjener like mye oppmerksomhet og pleie. Husk å utøve omsorg for dere selv når ingen andre gjør det, og ikke undertrykk problemene deres, for de biter deg i rumpa når du minst forventer det, minst trenger det og minst ønsker det. Med vennlig hilsen voksent barn 23. Den historien her treffer meg veldig, fordi jeg kjenner meg veldig igjen i dine følelser med å ha foreldre som ikke akkurat er designet for å bli foreldre, og det her har jeg snakket med flere av vennene mine om, at egentlig burde man ha et slags sertifikat som man har når man skal få kjøre billappen. Det burde man også ha for å bli foreldre, et slags kurs, en slags eksamen for å vise at hei, jeg kan bli foreldre. Og jeg vil også si til deg at jeg sitter med veldig mange av de samme følelsene. Og jeg er 27, føler også at jeg trenger bekreftelse. Jeg har ikke 100% kontroll over ting jeg gjør noen gang. Jeg satser, og så ser jeg om det funker, og hvis ikke, så lærer jeg heller ikke av det på en måte. Det går veldig tregt. Men jeg er helt enig med dette at jeg synes at familier burde prøve å involvere seg mer, fordi det kommer til syvende og sist til å gå ut over barnet i den familien hvor ting ikke er så greit. Det tok barnevernet 11 år å flytte meg i mitt første fosterhjem. Men jeg er veldig stolt av deg at du fikk fingeren ut av ræva og kontaktet en psykolog. Det er en grunn til at jeg er der. Jeg er veldig, veldig stolt av deg. Masse lykke til videre i livet. Tusen hjertelig takk for at du valgte å dele historien din. Jeg heier på deg. Neste historie er også fra en jente. Her står det ikke hvor gammel hun er da. Før jeg starter med å fortelle min historie, så vil jeg si at du er et flott forbilde. Du gjør det lett å dele, og ikke minst å kjenne seg igjen i det du forteller. Fortsett å være så bra. Tusen hjertelig. Jeg kommer fra en familie med mamma, stefar og 3 søsken. Samtidig som min far er narkoman. Min mor og stefar ruste seg også frem til 2014. De årene med rus var det mye sinne, krangling. Min stefar skulle drepe min mor, og søsteren min gikk imellom. Min lillebror på den gangen var 2 år. Han ble slått, tok med søsknene mine og rømte det fra dems pappa fordi jeg var redd for hva som skulle skje. Eneste som brydde seg var meg. Det har alltid vært jeg som har brydd meg og har hatt omsorg for mine 3 søsken. Kroppen min utviklet seg tidlig. Jeg var cirka 12 år og fått ganske store pupper allerede. Vi hadde fått et gammelt spill. Jeg spilte dette med stefaren min. Jeg lå inntil leggen hans, for i mine øyne så var ikke dette feil. Når jeg skulle legge meg, fikk jeg beskjed om at det var min skyld fordi han var så kåt. Min skyld. Fordi at jeg hadde ligget helt uskyldig inntil leggene hans. Jeg gikk inn på rommet for å legge meg. Han kom inn, la seg ned i senga før jeg rakk å legge meg ned. Han spurte om han kunne ta på kroppen min, mens han prøvde å sette meg opp på han. Jeg fikk panikk. Jeg løp ut av rommet og inn til mamma. Mamma ble forbanna for at jeg kom inn og vekte henne. Jeg var helt hysterisk, ble kastet ut av rommet hennes. Stefaren min var fly forbanna for at jeg løp ut av rommet den dagen. Dagen etter spurte han meg om jeg kjente mange kåte gutter. Etter dette turte jeg ikke gå på do på natta, hvis jeg hørte han våken. Jeg tisset på håndklær, bøtte og flaske. Har fortalt mamma om dette i senere tid, og ble fortalt at siden det hadde skjedd bare én gang, så var det ikke så farlig. Det har gjort at jeg er redd i all tid etterpå. Ikke turt å være alene hjemme med han. Jeg har alltid vært redd for menn. Redd for sinte folk, eller generelt redd.
Dette har nå ført til angst. Jeg hadde en periode hvor jeg ikke kjørte bil selv. Nå kjører jeg bil selv. Ikke langt, men langt nok. Jeg har angst for å dra på jobb eller generelt å gjøre noe fordi jeg redd for å besvime. Jeg har dager som fine, men også de dagene som tunge hvor jeg ikke kommer opp av sengen. Jeg savner livet uten angst. Jeg savner å kunne være spontan, men nå føles det som livet står litt på vent. Men jeg har blitt bedre, så jeg vet at det lys i enden av tunnelen. Men en oppvekst preget av rus og alkohol har påvirket den personen jeg i dag. Det har gjort at jeg har mye omsorg å gi, har en enorm kjærlighet til mine nærmeste. Jeg har en fantastisk forlovede og et fantastisk barn med han. Jeg har datt litt ut av alt jeg ville si, og hvis du tenker å bruke dette, så still gjerne spørsmål, så svarer jeg med glede. Her er vi tilbake til dette med at enkelte foreldre ikke er egnet som foreldre. Jeg er i sjokk. Jeg synes det er vanskelig å se for seg en forelder få denne beskjeden fra datteren sin om at «Hei, kjæresten din tok på meg for mange år siden, og sa han ble kåt av puppene mine». Og at denne moren klarer å si at siden dette bare er engangstilfelle, så er det ikke så farlig. Det er det absolutt. Og hvis du kjenner noen eller har opplevd dette selv, så finnes det flere steder man kan ta kontakt for å få hjelp. Du har ikke gjort noe galt. Om du har store eller små pupper, eller store eller liten rumpe, eller store eller små lår, det har ingenting å si. Når et voksent menneske seksualiserer barn, så er det det voksne mennesket som har problemer i hodet sitt. Ikke du. Ikke vennen din. De voksne har alltid ansvar. Mennesker som dette kaller man for pedofile. Jeg håper ikke at jeg treffer noen med dette. Men hvis jeg gjør det, så vil jeg bare fortelle deg at du har ikke gjort noen ting galt i det hele tatt. Kjære deg, tusen hjertelig takk for at du valgte å dele historien din. Den var veldig vond. Det er godt å høre at du har funnet deg en forlovede og at dere har et barn sammen. Det gjør meg veldig, veldig glad. Neste historie er om en jente på 19 år. Hun skriver: «Hei, jeg ville bare starte med at jeg er en 19 år gammel jente som har opplevd en del tunge ting. Det begynte vel i 2012 når mamma og pappa skilte seg og jeg var 11 år. Det året var da pappa begynte å bli alkoholiker på fulltid. Han har i løpet av 2020 vært på rehabilitering for alkohol 3 ganger. Jeg har slitt mye. Da han drikker har han en tendens til å bli ganske verbalt voldelig. Jeg har snakket en del med gutter da jeg fant lykken og frihet med å game. I 2015 skulle jeg da møte den ene gutten da vi hadde mange fellesvenner, og tenkte at dette blir ikke farlig. Det endte opp med at han voldtok meg mens pappa var omtrent døddrukken hjemme hos seg selv. Jeg har alltid tenkt at det var min egen feil, siden jeg hadde et lite crush på denne fyren som var 18 og jeg 14. Turns out, det er og var aldri min feil. Helt riktig. Året etterpå flyttet tremenningen min tilbake fra Oslo, og vi ble kjent på nytt etter å ha vært barndomsvenner. Men hun flytta i så tidlig alder at jeg ikke husker det. Året var 2016, og vi var begge 15 år gamle. Når hun bestemte seg for å ende livet sitt, bare 6 dager etter bursdagen min. Jeg har også følt at dette var min skyld. Da alle spurte meg om jeg det minste inviterte henne til bursdagen min, noe jeg ikke gjorde fordi mamma hadde maks 10 i selskap, og attpå til bli voldtatt og mistet bestevenninnen min, så hadde jeg da en far som var verbalt voldelig mot meg. Jeg begynte på BUP og fikk diagnosen PTSD, depresjon og sosial angst. Dette var noe som dro meg enda lengre ned, i tillegg til rykter om den voldtekten som folk visste om, men som de trodde var frivillig, og derfor mobbet meg for det. Inkludert på familiemiddager hos besteforeldrene mine av søskenbarn. Etter en lang historie med 3 ulike behandlinger hos barnevernet og selvskading og selvmordstanker, så tenkte jeg at dette er vel slik livet mitt er blitt, og det er nok slik det forblir også. Helt til jeg traff den nåværende psykologen min, som nesten har blitt en venn for meg, som jeg møtte via rehabiliteringsplassen som pappa var på. Jeg har nå gått til henne fast i 3-4 år. Hun er en av de største støttespillerne jeg har i livet. Etter å ha søkt følelsen av frihet og det å kunne slappe av hos psykolog og med å game, møtte jeg en gutt uten noen aning om at vi kom til å ende opp som kjærester. Denne gangen skulle jeg møte han med venner jeg har møtt før, og som jeg var trygge på. Vi har nå vært sammen i 3 år og flere år i vente. Etter dette snudde alt seg. Jeg og pappa har våre konflikter, og jeg har måttet avslutte kontakt og blokke han overalt flere ganger. Men jeg er på det beste stedet i livet nå. Jeg studerer barnevernspedagog og ønsker å jobbe innen rus og barn. Klarte til slutt å få opp karakterene, skaffe meg jobb til tross for sosialangsten som jeg endelig er kvitt,
og funnet glede i trening som hjalp meg ut av sengen og ut av depresjonen. Det var bare så utrolig deilig følelse å klare å løfte 50 kilo i benkpress i ren frustrasjon av noe dritt som skjedde hjemme. På treningssenteret kunne ingen ødelegge følelsen av å være fri, selvstendig og lykkelig. Som et såkalt løvetannbarn med masse flere småhistorier og en mamma som ikke alltid visste hva hun skulle gjøre. Og selv om jeg er familiens sorte får på grunn av tatoveringer og det jeg har kommet meg gjennom, er jeg stolt over den jeg er i dag. Jeg har lært meg å bli voksen før jeg egentlig skulle, og ikke fått en dritt servert på sølvfat. Ergo, jeg klarer meg selv alene mye bedre nå enn det jeg hadde gjort om ingenting var galt. Hun lærte meg å akseptere meg. Folk gjør feil. Karma finnes, og du er bra nok. Tusen hjertelig takk. Jeg blir så rørt av historiene deres i dag. Jeg er utrolig stolt av deg. Du har enormt mye selvinnsikt til å være så ung, 19 år gammel. Jeg er veldig stolt av deg, og at du velger å bli barnevernspedagog, det synes jeg er dritkult. Og jeg synes det er så viktig at mennesker som har gått igjennom ting, er de som, eller man får mer respekt da, for å på en måte jobbe med folk som har gått igjennom ting. Man ser veldig viktigheten i det da, fordi at de som velger den jobben kjemper så ekstremt mye for at det skal bli bedre. Men tusen hjertelig takk for at du delte din historie. Neste historie er en veldig kort historie, men en veldig viktig en. Hei, jeg er en jente på nå 16 år som har slitt ganske mye gjennom barndommen min. Jeg hadde en pappa som var aggressiv overfor meg og broren min, og i en alder av 9 ble jeg voldtatt av han. Dette skjedde frem til jeg var 13-14 år gammel, da jeg endelig klarte å fortelle moren min det, som tok det veldig alvorlig. Jeg pratet med psykolog for å bearbeide det jeg hadde opplevd, noe som var ganske mye ettersom ting ble ganske grafiske. Og jeg var i flere politiavhør. Jeg har ikke hatt noen kontakt med han på de årene nå, og jeg har det mye bedre enn jeg noensinne har hatt det. Jeg hadde selvmordstanker før, og prøvde selv å ta livet mitt 4-5 ganger, men til slutt skjønte jeg at jeg må leve for alt og alle jeg var glad i. Jeg har det veldig bra nå, og skjønner at jeg ikke er fortiden. At fortiden ikke representerer hvem jeg er, men at jeg velger hvem jeg vil være nå og i fremtiden. Jeg er ikke et offer, jeg er en overlever. Jeg er ikke jenta som ble voldtatt, jeg er jenta som sto i det og var tøff. Om noe som helst lignende skjer med deg eller noen du kjenner, kontakt noen voksne som kan hjelpe. Stol på meg. Hjelpen hjelper. Dette er første gang jeg sier dette til noen utenfor familien og mine nærmeste venner. Med vennlig hilsen jenta som velger sin egen fremtid. Dere er så unge, og så voksne, og så reflekterte. Du har så rett i det du sier om at du ikke er et offer, men en overlever, og at du ikke er jenta som ble voldtatt, men hun som sto i det tøffe og sto opp. Jeg er veldig, veldig stolt av deg. Jeg håper at du har det bra med deg selv. Og ja, hjelpen hjelper. Faktisk. Tusen hjertelig takk for at du valgte å dele historien din. Det betyr veldig mye for meg, og det vet jeg kommer til å bety mye for de som ser på denne videoen, og som eventuelt føler seg truffet, noe jeg ikke håper. Jeg ønsker deg så mye lykke til videre i livet. Du er så tøff og så sterk. Dette klarer du. Hei Nelly. Mitt navn er bla bla bla. Jeg er 24 år og bor i bla bla bla. Jeg vil ikke. Det er et veldig lite sted. Og jeg så at du søkte traumatiske historier fra fortiden, og tenkte å dele min opplevelse da jeg ble voldtatt. Noe som førte til at jeg, den dag i dag, fortsatt sliter psykisk, men har også kommet langt i livet. Det hele startet da jeg var russ i 2015. Vi hadde russet opp på videregående skolen vår, og etter dette skulle vi på et annet russetreff i nabokommunen. Jeg hadde fikset meg hjemmebrent, og ble selvfølgelig veldig bruset av dette. Noe som førte til at jeg måtte sove av meg rusen i 2 timer hos Røde Kors sitt telt etter at vi hadde kommet fram til treffet. Etter jeg våknet, ville jeg bare hjem. Jeg visste at venninnen min og kjæresten var ute og kjørte bil, så jeg fikk dem til å hente meg. Mens jeg ventet på dem, kom en fyr bort og ville holde meg med selskap. Jeg var fortsatt ganske full, men tenkte greit nok, han virker da hyggelig. Da venninna mi kom, insisterte han på at han ville hjelpe meg inn i bilen, pluss han ville få skyss hjem til seg selv. I bilen sovner jeg og får blackout. Så dette er hva venninnen min har fortalt meg i etterkant. Da vi kom frem til huset hans, hadde han prøvd å vekke meg. Da jeg ga et livstegn, hvisket han meg noe i øret som fikk meg til å hoppe ut av bilen. Venninna mi ble sjokkert og hoppet selv ut av bilen for å få meg inn igjen. Men da hadde fyren tatt tak i meg og ropt, «Du er trygt! Du er trygg her inne!» Dyttet meg inn i huset sitt for så å låse døren. Venninna mi og kjæresten henne sto utenfor og banket på døra og ringte til telefonen min, men til ingen nytte. Det eneste jeg har som minne er at jeg ligger i et mørkt rom. Ser ut av et vindu. Sola på vei opp og fuglene synger. Da jeg våknet dagen etterpå så jeg 2 brukte kondomer på gulvet. Jeg blir kvalm. Veldig kvalm. Jeg tar meg til munnen og føler en viss nummenhet i ansiktet. Jeg kjenner panikken kommer og at jeg må bort herfra.
Jeg smyger meg ut av senga, tar opp genseren og sokkene mine, men jeg finner hverken BH-en eller trusa. Jeg tar et raskt overblikk over soverommet til jeg finner dem, rivd opp. Jeg sniker meg ut av rommet og kommer ut i en gang. Det er midt på lyse dagen, ser jeg. Sola er midt på himmelen. Jeg prøver meg først på døra jeg finner. Det var badet. Der ligger også rusebuksa mi med mobilen, med 10% strøm igjen. Yes, tenker jeg. Jeg ringer venninna mi som hadde kjørt oss. Hun svarer med et brøl. Er du der fortsatt? Ja, jeg tror det, svarer jeg. Fordi jeg aner jo ikke hvor der er. Ok, jeg er ikke langt unna, bare kom deg ut nå. Vi legger på, og jeg går bort til vasken, ser opp i speilet og får sjokk. Maskaren har rent nedover kinnet mitt, tydelig etter tårer. Leppestiften er smurt utover. Halsen er hoven, og jeg kan skimte blåveis på sidene. Jeg innser hva som har skjedd. Løper bort til vasken for å spy. Jeg står utenfor nå, piper det inn en melding fra venninna mi. Jeg tar på meg klærne i full fart og løper ut. Da venninna mi kom, kjørte hun meg rett til helsestasjonen. Der tok de flere tester og prøver på meg for å sjekke om jeg hadde fått noen kjønnssykdommer. Men under samtalen med helsesøster følte jeg meg ikke forstått. De spurte og gravde om hvorfor jeg drakk hjemmebrent, hvorfor jeg ikke var ansvarlig nok, at jeg burde passet bedre på hva jeg puttet i meg, at jeg burde hatt såpass vett i meg til å ikke følge en fremmed inn i huset. Hun spurte aldri om denne fyren, og jeg ble sendt ut i derfra uten noe annen hjelp. Etter denne dagen gikk jeg inn i en kraftig depresjon. Jeg skyldte på meg selv og følte at jeg hadde mistet all kontroll over min egen kropp og sinn. Jeg hadde mistet meg selv totalt. Ukene gikk, karakterene gikk ned, jeg strøyk i to fag og kom ikke inn på ny studie. Jeg følte derfor at det måtte bort. Jeg søkte meg inn på folkehøyskole i Kristiansand og kom inn. Etter bare en uke hadde jeg en samtale med skolens helsesøster og fortalte henne hele historien. Hun ga meg en god klem og sa, dette skal vi ordne opp i, og du trenger aldri å føle et skam igjen. Helsesøsteren kontaktet byens overgrepsmottak, og der fikk jeg all hjelp jeg hadde trengt. Jeg ble spurt om jeg ville anmelde fyren som gjorde dette mot meg, noe jeg sa nei til. Hvorfor? Jo, fordi de fleste overgrepssakene som blir sendt inn til politiet blir henlagt, og jeg da ikke følte min sak var sterk nok, dessverre. 5 år etter sliter jeg fortsatt med depresjon og angst. Jeg får stadig nye depresjonsanfall hvor jeg griner ukontrollert, sover og bare stirrer ut i rommet. Jeg har ukentlig mareritt og føler fortsatt lav selvkontroll. Selvfølelse / selvkontroll over mitt egen kropp. Det er bare de nærmeste vennene mine som vet hva som skjedde den kvelden. Men, selv om jeg nesten daglig er preget over det som har skjedd, har jeg også blitt mye sterkere psykisk og oppnådd ting jeg aldri så for meg at jeg skulle klare igjen. Jeg har fullført 1 år i førstegangstjenesten, fått meg samboer som tar godt vare på meg og katt, pluss fått lærlingplass i helsetjenesten. Jeg går fjellturer, er sosial og prøver så godt jeg kan å spre glede til de rundt meg. Etter å ha vært så langt nede psykisk og endelig klart å bygge meg opp igjen, har jeg lært å sette pris på de små tingene i livet som får meg til å smile. Du velger selv om dette var en historie du vil dele med følgerne dine. Stå på med det du gjør. Du gjør nemlig en forskjell for så mange, selv her i lille bla bla bla, der hun er fra. Det som gjør meg mest irritert her er denne forpurte helsesøsteren som kunne endret så ekstremt mye for den jenta her. Ved å ta disse testene kunne man funnet DNA, man kunne funnet hvem denne personen var, og denne personen kunne fått en straff for det. Men med tanke på at hun hadde totalt feil fokus, så sliter denne jenta her dessverre med disse problemene enda. Og det er noe som er så ufattelig alvorlig, og det er så utrolig svik fra helsetjenesten i Norge at jeg blir helt matt. Hvorfor tar du ikke bedre vare på deg selv? Hvorfor puttet du dette i kroppen din? Hvordan kan en dame velge å si det til en annen jente? Ok, så alle sammen som drikker og blir unconscious har seg selv å takke om man blir voldtatt? Er det sånn verden funker? La oss begynne å fokusere litt på de feil menneskene som er de som voldtar. For det første så synes jeg du skriver utrolig bra. Jeg hadde lest boka di, om du hadde gitt ut en bok. Definitivt. Du er utrolig flink til å skrive. Jeg synes det er kjempekult at du har fått deg en lærlingplass i helsetjenesten. Jeg håper at det blir en bra opplevelse for deg. Jeg har troa på at du klarer å snu ting, og du vet nok veldig hvordan man skal møte andre mennesker som kommer og er i en krisesituasjon. Definitivt ikke som hun helsesøsteren på den tiden. Masse, masse lykke til videre i jobben din. Jeg heier skikkelig på deg. Yes, dere, men det var videoen. Jeg får en sånn tomhet og en tristhet inni meg etter hver gang jeg spiller inn de videoene her, for det er veldig tøft, men dere er så sterke, og dere gir meg ekstremt mye håp og motivasjon. Jeg setter så pris på dere, og det her er kanskje en
Det kanskje lett å sitte på en benk i en park og bare se masse mennesker. Men når man leser historier som dette, så skjønner man at absolutt alle har en historie. Og alle er så veldig mye mer enn bare et utseende som går forbi deg. Det er tøft å være menneske, men faen hvor fint det kan være også. Tusen takk til alle som fremdeles sender inn til Løvetannbarna. Dere kan sende inn på denne e-postadressen her. Og så vil jeg bare si at alle historier blir anonyme. Sånn at det er ingenting dere trenger å grue dere til hvis dere har turt å sende meg en mail. Glad i dere alle sammen, og så snakkes vi i neste video. Ha det!